selv om man innad i etaten skal behandles likt i de fleste henseende. Og man forventer at publikum også behandler mannlige og kvinnelige tjenestepersoner likeverdig. Dog er det en viktig prinsipiell forskjell på de ulikheter som følger av kjønn, og de som er knyttet til frivillig valgte religiøse praksiser. Så er spørsmålet om den typen forskjell som en religiøs identitet betyr, og som kan markeres gjennom likebehandling av ulike religiøse markeringer, en likebehandling av ulike religiøse markeringer, om det vil være et uttrykk for et uakseptabel forskjell. All den tid politifolks religiøse og politiske tilhørighet kan være velkjent på andre måter, er det tvilsomt om slike uniformsforskjeller kan sies å være fullstendig uakseptabel. En forutsetning vil uansett være at slike markeringer kan innarbeides i uniformen uten at det på noen måte går ut over funksjonaliteten til politifolkene. Derfor vil det selvsagt ikke være mulig å akseptere religiøse uttrykk som nikab, burka eller andre plagg som hindrer kommunikasjon med publikum, som kommer i veien for eksempel nødvendig maktanvendelse. Jeg mener derfor det kan være mulig å innfri det prinsipielle kravet om at statens institusjoner og etater skal være livssynsnøytrale gjennom en generell positiv likebehandling av forskjellige livssyn, samtidig som man aksepterer religiøse uttrykk i offentlige uniformer. Ved å respektere rommet for individuell livssynsidentitet, samtidig som statens institusjoner er livssynsnøytrale, kan man tillate hijab som en del av politiuniformen og likevel ivareta kravet om statlig livssynsnøytralitet bedre enn den strengt sekulære laisistiske måten i Frankrike. Dette innebærer at i forhold til en ideell fordring om fullstendig livssynsnøytralitet, så senker man kravet av praktiske, pragmatiske grunner og sier at livssynsnøytralitet kan praktiseres på det lavere nivået av likeverdig behandling av alle livssyn, i stedet for det høyere nivået hvor man ekskluderer alle livssyn. Og i forhold til de argumentene for å legge seg på det litt lavere prinsipielle nivået, kan man oppnå praktiske gevinster, som jeg mener jeg har argumentert for, mens det synes å være færre praktiske grunner til å forby muslimske politikvinner å bære hijab. Men hvor kan man oppnå en slik gevinst? Bør man kanskje være forsiktig med umiddelbart å slå fast at dette ikke bør tillates. Jeg synes imidlertid det er forferdelig viktig med en ordentlig diskusjon om dette. Og jeg har også sagt at dersom et kompetent organ beslutter i denne saken at man tillater eller at man ikke tillater, så vil begge deler være akseptable i forhold til menneskerettighetene. Det er ikke slik at det skjer noen alvorlig krenkelse av noens menneskerettigheter om vi får et helt livssynsnøytralt politi. Det er heller ikke slik at noen borgeres rettigheter krenkes dersom politikvinner tillates å bære hijab. Og da blir dette faktisk langt mer av en praktisk, politisk avveining i en gitt situasjon om hva som er mest hensiktsmessig. Og det er av den grunn jeg har kommet til at vi bør si ja til hijab i politiet. Det er altså et spørsmål hvor diskusjonen bør hjelpe oss til å avklare. Jeg synes ikke vi har hatt noen god diskusjon, i motsetning til Hege Storhaug, så synes jeg ikke den har vært god. Jeg synes regjeringen demonstrerte uformuenhet i omgang med dette spørsmålet, og når motkreftene da mobiliserte, så falt man for en alt for fremmedfiendtlig retorikk, alt for fort. Men samtidig så har det faktisk kommet fram en del argumenter som gjør at der hvor jeg i utgangspunktet, da jeg skrev om dette i en kronikk i Bergens Tidende i november i fjor, så får man at vektskåla handlet mer på den siden som tilsa at vi kanskje burde tillate hijab i politiet, så har det kommet noen vektige argumenter som gjør at skålvekta for meg nå balanserer mer. Den har ikke falt ned på et entydig nei. Så det er derfor jeg sier ja til hijab i politiet. Takk.
Ja, takk for innlegget. Jeg håper at kveldens møte kan hjelpe deg å bestemme på hvilken side.